Jeg vet ikke også. Det er ham toast. Jeg spør om at så fint. Og vi kvarst, så er det en toast. Men dette for jeg beste toast? Come on, Magn. Hatta kan man ikke bare si. Og tog, for å vite av FM og i toast! Tu kan bli for mester i toast. Og vinnegren en turer til Paris. Oi. Og i løtene kan du kjøpe min croissant toast til Magn. Beautiful. Min er en croissant, hemmelige sås, lufttorskere skinke og en fransk fromage. Voilà. Vil du vinne FM i toast og fære til Paris? Oi. Til lotiker og kappinsene vil jeg lette Twin Toast i oppskrift ut av Instagram, #FMToast, #MagnKaffe, eller send til Facebook-venken til Magn.